En lommebok. Det var som inne her da. Åh, skal vi se. Tilhører Guro. Ok. Hvem Guro? Så inne her. Kjære Guro, gratulerer så mye med dagen. Håper du får en fin feiring. Mange glemmer fra tante Tone. Super jente, ja. Det er sikkert en litt ung jente, tror jeg. Her har hun kjøpt seg bamse også, ja. Russekort. Bella Sara, ja. Da må vi vel kanskje ringe Guro da og høre om hun vil ha dette tilbake.